Fremgangsmåten er ganske lik den vi har sett tidligere. Vi skal bruke en normal vektor og punktene, koordinatene til et punkt som ligger i planet. Men vi må lage oss normalvektoren først. De tre punktene vi har oppgitt er A, punkt A, 4, 0, 0. Så har vi punkt B, det er 2, 3, 0. Så har vi punkt C, 0, 0, 2. Dette er tre punkter som ligger i planet. Og det vi skal benytte oss av er jo den formelen vi har sett på tidligere, QP prikket med normalvektor er lik 0, og så kommer vi da fram til at A x minus x0 pluss B og så videre. Problemet her er at vi har ikke noen normalvektor, så det må vi lage oss. Men vi har tre punkter. Og disse tre punktene kan vi jo trekke noen vektorer mellom. Vi kan for eksempel lage oss en AB-vektor, altså vektoren som går mellom AB, og siden alle punktene ligger i planet, så vil også vektoren AB være parallell med planet. Og den vektoren AB-vektor, den får vi ved å se på differansen til posisjonsvektorene til punktene. Da tar vi x-koordinaten til punkt B minus x-koordinaten til punkt A, og så videre. Y-koordinat til punkt B minus y-koordinat til punkt A, og det samme med z-koordinaten. Og da ender vi opp med at AB-vektor på koordinatform er minus 2,3,0. Slik. Tilsvarende så kan vi gjøre med AC-vektor. Kunne godt gjort med BC-vektor også, men vi velger nå AC-vektor, og da får vi da 0 minus 4, 0 minus 0, 2 minus 0. Og AC-vektor på koordinatform vil da være minus 4, 0 og 2. Så her har vi to vektorer som er parallelle med planen vi ønsker å finne. Og hvis vi da skal finne en normalvektor, så skal vi gjøre noe lurt. Og det er å se på kryssproduktet mellom AB-vektor og AC-vektor. Fordi hvis vi krysser to vektorer, så er resultatet en ny vektor som står 90 grader på begge to. Og hvis begge disse to er parallelle med planet, så vil resultatet av dette kryssproduktet være en vektor som står normalt på planet. Så da gjør vi det. Da skal vi krysse minus 2,3,0 med minus 4,0,2. Og måten vi gjør det på, kan jeg skrive under her, A B-vektor krysset med AC-vektor. Da gjør vi det med determinantmetoden. Da skriver vi opp enhetsvektorene i X, Y og Z-retning slik. Da får vi en matrise her, en 3x3 matrise. Da tar vi koordinatene til AB-vektor, minus 2, 3 og 0. Og så koordinatene til AC-vektor, minus 4, 0 og 2. Og måten vi gjorde det her på var
Vi tok først enhetsvektoren i x-retning, og så skulle vi gange med de tallene som ikke står rett under enhetsvektoren. Først på skrått ned mot høyre, 3 ganget med 2, minus på skrått ned mot venstre, 0 ganget med 0. Gjør vi det, så får vi 6, det er 3 ganger 2, minus 0, som er 0 ganger 0. Og så må vi alternere, altså annen hver gang bytte fortegn til pluss og minus, slik at vi da får at minus er y-vektor, og så er det samme fremgangsmåten. Skrått ned mot venstre, minus 2 ganget med 2, det er minus 4. Og minus 0 ganget med minus 4, som er bare 0. Og så skal vi da plusse ez-vektor. Og da får vi minus 2 ganget med 0, det er 0. Minus 3 ganget med minus 4, det er jo minus 12. Da blir det bare pluss 12, det er sånn. Og da kan vi skrive om dette på koordinatform. Da har vi ex, altså enhetsvektoren, alt som er foran enhetsvektoren, skriver vi da som den første koordinaten, den blir da 6. Og så har vi minus ey, og så har vi ganget med minus 4, så dette blir da 4 som den andre koordinaten, og til slutt 12 som z-koordinat. Her kan vi faktisk sette en felles faktor 2 på utsiden, slik at vi får 3 ganget med, ikke ganget med, men 3 som x-koordinat, 2 som y-koordinat og 6 som z-koordinat. Og disse to er normalvektorer, begge to, og vi kan velge hvem vi kan bruke. Kan kanskje ta den som er her sånn, og si at vi kaller dette for vår n-vektor. Da er det slik at vi har vår n-vektor, og vi har flere punkter som ligger i planet, og da kan vi ganske enkelt bruke formelen a ganget med x minus x0 pluss b ganget med y minus y0 pluss c ganget med z minus z0 skal være lik 0. Og da husker vi kanskje at normalvektoren, det var a, b og c i formelen, og x0, y0 og z0, det var da et punkt som lå i planen. Da kan vi ta bare punkt a, som var 4,0,0. Da blir det vår x0, y0 og z0. Så fyller vi inn. Da vil vi få 3 ganget med x minus 4 pluss, da ser vi b er 2, 2 ganget med y minus y0 er 0, slik, pluss c som er 6 ganget med z minus z0 som er 0, og dette skal være lik 0. Gang ut, da får vi at 3x minus 12 pluss 2y pluss 6z er lik 0. Stokker vi litt grann om, 3x pluss 2y pluss 6z minus 12. Minus 12 er denne d-leddet som vi husker kanskje fra tidligere. Skal være lik 0. Og der har vi da vår ligning for planet.
som punktene A, B og C ligger. Så alle X, Y og Z som oppfyller den ligningen her, vil da ligge i planet som punktene A, B og C ligger i.